Foi ler banner, foi ler. Quero bloquear Lester. Crap. Get chess list. Shit. Hvilken minste snart? Men faen, jeg holdt på i halvtimen min, og nå er jeg i fire mann som hoppa. Fem nå. Seks nå. Oi, nå er det et støkk inn i bensinpumpa. Hva som skjer? Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Det er nok litt... Det er nok litt sett fast, ja. Ja, du meier meg opp av meg bent ned. Google. Jeg skal tjene opp nok penger til å... Vi er på tilbudet ute vekker, tror jeg. Hva faen? Det vil si i sånn 12 timer til, da. Kødda ikke. Nei, nei. Nei, den er... Klokka. Oi! Ja, for dere går jo an uten at Simen dette til. For det går jo an. Du stod og sprang inn i der i gunneren. Kjør på igjen, og se meg inn til dere. Håper han bringer dere. Fy faen, han gjør spratt. Det kommer noen jævla gangster og prøver å dreppe meg når jeg står med flare gun. Jævla mongo. Folk kommer du da med BMR. Oi! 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 My warehouse is so beep. Jeg håper jeg får lastebiler nå, eller båt. Hvis jeg får fly igjen, så klikker jeg, altså. Sanchezen min er støkk mye der. Han er også følging fremme her, nesten. Den retter seg fremme opp og følger fremme, den dritten. Hva faen? Åh, jævla. Corrupted cop. Korrupte jævel. Nå snur vi. Vent ut. Oi! Hva faen? Jeg bare landet på fota da. Uten bil plutselig. Nei! Gjorde du? Ja. Lager det dritten. Norsk ikke. Jo. Ok da. Hei meg frem til å ha det meg. Hva er det for noe? Jeg får ikke opp på dere, fucking skjøn. Ja, ok, her kanskje. Hvor da? Faen, du kjører for noe dritt. Cop are real. Hva faen, kling lyset. Hvor i helvete fikk du kret da? Jeg vet ikke hva jeg skal ha nå. Bare jeg kom snart, så ble jeg glad. Så bryr jeg av.
Nå er jeg sånn jævla gangfolk i tillegg til kopperne. This shit ain't good. I'm going back. Rip. Rip telefon. Jeg faen meg litt. Tjukt å begynne å være å hoppe her. Som en ku. Oi! Hei! Songlager og klipp.